Det var så gøy at du skal ha. Du har en jobb med det papirfly, og det at det skal fly, og så har du ikke vinger på det. Hvorfor har du ikke vinger på det? Jeg har ikke tid, er du? Det sånn, du har en jobb bak der som kaster papirfly, og det at få det til å fly. Det altså så rart. Nå skal jeg lese det greiene her. Vær hilset, din gamle gris. Jeg Henrik, Henrik Fladseth. Du har kanskje hørt meg i podcasten Fladseth, eller sett meg i tv-serien Fuckings Fladseth. Jeg hører jo at jeg jo helt narsisistisk gal. Bare hører navnet mitt på alt jeg driver. Heter i hvert fall Henrik Fladseth. Fladseth. Snart skal jeg forresten ut på turné med nytt show. Det heter Lavkultur. Og hvis du ikke kommer dit, så finner jeg deg og kverker deg. Det mener jeg. Det fantastisk å være her, og... En annen ting som fantastisk, det vår neste gjest. Og det Martine Lunde, og for en intro du serverer da, Henrik. Du sender henne jo inn på gullfat her. Ja, ja, ja. Velkommen. Her skjedde det mye. Er det der? Det fra et program som heter Sølvrekka, som gikk før du ble født. Ok, ja. Det godt jeg kan si, det kan jeg nesten si. 2016-2017 var det dette ble sendt i, hun eldre enn som så. Da var jeg 3 år, ja da. Hyggelig å bli introdusert på den måten her. Veldig hyggelig, herregud. Fantastisk å få samlet dere to, vårens store kranglebøtter. Dere jo etter hverandre i spillet. Ja, jeg ser dette her. Hun er fly på vannet. Jeg visste jo ikke at hun var klikket ned i kjellerne der. Det deilig at vi går rett inn i reality-praten. Velkommen, kjære. Kjære seer til vår lille stue, Bobla, der vi snakker og ser på TV om det du sitter og ser på og snakker om i din lille stue av TV-underholdning og kos og moro. Når vi inne på stue, altså den sofaen her synes jeg veldig, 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 veldig vanskelig å forholde seg til. Fordi jeg har lange bein. Det ingen som kan sitte bak i denne her og være komfortabel. Jeg det en som skulle klart det, så det meg. Men jeg føler meg som en idiot når jeg sitter bak her. Og man sitter liksom frempe her. Du har en mye tynnere del av sofaen. Ja, hvis du sitter litt mer, ta bein over litt. Altså. Kan jeg sitte litt sånn inn mot deg sånn? Ja, ja. Vi sitter i armkroken. Vi jo bedre venner enn det kommer frem på. Dere er det. Ja. Det er ikke noen sånn distanse mellom dere som lagt inn fordi dere ikke er... Hadde jeg visst at Martine skulle bli så lei seg nede på disse soverommene og sånn, så hadde jeg ikke gjort dette. Nei. Vet du hva? Jeg var ikke lei meg. Jeg var fly forbanna. Det kokte. På han? Ja. Jeg var bare sånn for et irriterende menneske. Ja. Det var det jeg tenkte. Jeg satt ikke og var såret. Jeg var drittlei hele fyren. Ja, vi skal få satt rammene og prate mye mer om spillet, men før vi begynner så synes jeg det viktig at dere får vite en liten ting om meg. Okay. Jeg liker å ha litt sånn ordning når jeg arrangerer ting. Er det mottatt? Det er mottatt. Nå har jeg arrangert dette. Jeg liker å ha ordning. Ja. Og det betyr følgende. Reglene er å gjøre som jeg sier. Det trenger ikke å være verre enn det. Nei. Nei. Okay. Det er helt greit. Mottatt? Er greit. Mottatt. Fint. Jeg ser ikke på så mye trash-tv, men det der gift, det der greiene der, ja, det koser jeg meg veldig med. Du gjør det. Nei, fin, gjør det. Fin han der. Han fin, eller? Han kom jævla dårlig ut. Og så synes jeg han har blitt fin. Ja, han har tatt seg litt sammen, ja. Du har sett på gift og første blikk, du også? Ja, jeg har jo det, da. Jeg har det. Du har det. Som en del av sofa, som du også er med på for tiden, eller ser du det faktisk frivillig? Ja, vi så litt av det med sofa, så tenkte jeg, da må jeg følge med litt til. Ja. Ja. Men før vi begynner å prate litt om spillet, Henrik, du og jeg møttes før. Husker du hvor det var? Jeg husker jo at vi har møttes ved små anledninger flere ganger. Vi har litt felles venner og litt forskjellig. Og du stikker jo trynet litt rundt på kjendisarrangementer, du. Putter mikken opp i trynet ditt. Ja, det er ikke sant, sånne ting. Men jeg regner med at du sikter til noe helt spesielt der som jeg ikke husker, tror jeg. Gjør du ikke det? Vi skal til Hvite gutter. Ah, ja! Du er høy. Jeg er høy. Jeg er høy. Du er drithøy. Og Leo er høy. Han er kjempehøy. Leo, du er veldig høy. Veldig høy. Tenker vi skal helt opp på 1,97. Ja. Da er vi ute og gjør samfunnsoppdraget vårt. Yes! Ok? Ja. Men vær med på å knuse noen muslimskaller, da! Yes! Den skal vi ikke ha ut av kontekst, i hvert fall. Du gjorde ikke det de sa du skulle der. Du var i rolle der. Det var, i aller høyeste grad i rolle, ja. Dette var jo en av de litt mer betente Hvite gutter-episodene, ja. Som faktisk var i Hvite gutter. Ja. Vi var nynazister. Du var nynazister. Leo, krøllehår Leo. Den litt dumme av karakterene i Hvite gutter. Den dummeste, men mest naive. Ja. Mister i kontakt med gutta. Og blir lokket ut på en farligere sti, yep, hos det som viser seg å være et nynazist-miljø. Vi vender... Og der spilte vi.
Hæ? Det spilte vi. Det gjorde vi. Bra, bra jobb. Har det blitt mye skuespilleroppdrag på deg etter det der? Det har ikke vært så mye på meg, skjønner du. Nei, jeg har jo bare laget min egen serie da, der jeg spiller hovedrollen og hver eneste scene. Men, hvor veier skiltes artig, etter... Artig research du har gjort der. La oss vende snuta tilbake til spillet. Dere var jo litt etter hverandre innpå der. La oss sette stemninga med en liten snutt fra episode 2. Jeg tror jeg har snakket mye. Jeg tror jeg er en trussel. Fordi med mye penger. Jeg ville fått ut meg selv. Martine. Hæ? Oh my fucking god. Hæ? What? Nei, nå har jeg et gåsut på røva. Shit, ass. Ja, men da er det jo noen som har kjøpt sikkert stemmer, da. Jeg var sikker på meg, ass. Du var sikker på at det var deg, ja. Jo, men dette er helt ekte reaksjon, faktisk. Det er jo ikke det. For jeg visste, jeg var aldri nede på de jævla rommene og snakket taktikk og piss. Jeg satt og drakk vin og sigga med Danby. Da TV 2 skrev en sak om det. Og de små dager, hvorfor røyker du på TV? Jeg satt og infiltrerte røykehjørnet og prøvde å få noe info. Men mest av alt, jeg tar en sigg når jeg drikker vin. Ja. Jeg gjør det. Men den kalde, ufølsomme skulderen, nei, hånda di på skulderen hennes, den var det ingen som trodde på. Nei, det var det ikke. Fordi jeg hadde fått med meg ryktene om at du var ute etter meg og forbannet og sånn. Ja. Men jeg kunne heller ikke vite helt sikkert hva som stemte. For jeg skjønte jo tidlig at Danby, han plapret meg. Og ja. Han var på alle sider. Slangen. Mm. Ah, ja. Sorry, jeg har pratet mye. Men ja, nei, vet du hva? Veldig mye av dette her er ekte fra min side, så jeg tenker ikke så langt her, altså. Er dere venner i dag? Venner er vi ikke. Beste venner. Det er Prosecco på torsdagene, ja, det går jo. Ja. Har dere skværet opp? Har dere fått noen form for? Har du gitt henne en unnskyldning på noe vis? Nei, men Gud, han skal jo ikke skylde meg noen unnskyldning. Nei, det gjør han absolutt ikke. For jeg tenker at vi hadde bare helt forskjellige måter å spille på, og det er jo det som gjør at det blir bra TV også. Mm. At det er på en måte to stykker som spiller helt motsatt av hverandre. Mm. Og i tillegg til det så var det aldri sånn at, ja, inni spill irriterte han meg, men jeg visste jo at så fort man kom på utsiden, så kom jo ikke han til å irritere meg på samme måte, fordi at da skal man ikke leve sånn som man gjør der. Og det var egentlig sånn, når jeg satt ned i kjelleren der, så tenkte jeg flere ganger at Henrik hadde vært bra å få ned dit. Mm. Mens tenkte jeg, hadde man orket det, for skravla gikk jo ett. Så jeg tenkte sånn, kanskje ikke Henrik ned hit, selv om det hadde vært veldig koselig å ha Henrik der. jeg skulle virkelig, når jeg ser dette her i dag, så skulle jeg ønske hvor rollene ble snudd, at jeg kom ned i kjelleren, og du ble oppe. Ja. For jeg identifiserte meg som en kjellerspiller, hele veien. Og da de kom opp og vi skjønte greia der, så bare fuck, det var der jeg skulle vært. Ja. Fordi da hadde jeg følt et litt annet sånn, jeg var ikke så motivert for å bli der lenge. For å vinne spillet. Ja, for jeg var aldri motivert for å gå inn på noen rom og snakke og skape allianser. Det er ikke min type greie. Det ville ikke jeg kose meg med. Nei. Så da hadde jeg vært et såret dyr nede i den kjelleren. Åh, fy faen, kastet ball til hverandre der. Og hatt de der dumme øvelsene. Ja, det hadde jeg elsket, altså. Med Erik Thorstvedt og Anette Hoff. Ja, og jeg fikk kjempetone med begge de to. Og egentlig ja, nei, så jeg synes det hadde vært helt konge egentlig. Ja, men kjelleren var det beste som kunne skjedd. Jeg er så glad det var der jeg endte opp, altså. Ja. Jeg bare tenker på dere som fløy opp i det huset der og fortsatte med det spillet og bare det stresset. Ja. Mens det i kjelleren, vi hadde det så koselig. Ja. Du er jo hovedkarakteren i en Disney-film her. Du er jo den der bortskjemte. Å, herregud. Prinsessa på erta. Ja, prinsessa på erten. Som bare blir straffet for å ha tatt den største summen. Sendt ned i kjelleren. Og der finner du nye venner. Mm. Og der vokser hun som person. Ja. Dette er jo Løvenes konge. Protagonisten. Ja, det er altså Anette og Thorstvedt er jo Timon og Pumba her. Faktisk. Ja. Det er en god skildring det der. Ja. Du fortalte noen greier i sted, Martine, om hvordan dere hadde det i kjelleren der. Som var nytt for meg. Som var ganske interessant å høre på. Fordi greia var egentlig at dere kjellerspillerne skulle være kledd i svarte kjeledresser. Ja. Blant annet, blant flere ting. Ja. Fortell litt om det. Jeg tror egentlig vi skulle ha det litt verre der nede. Vi hadde det ganske ille, altså, men jeg tror vi skulle ha det litt verre, og det var at vi skulle gå med svarte kjeledresser. Vi skulle ikke få bagasjen vår, og ja, det var noen andre greier også. Men så var jo Anette førstemann ned, og hun satte jo krav, og så hadde det uaktuelt. Skulle vi sove i sovepose også? Ja, vi skulle sove i sovepose. Og det skulle være ganske mye verre enn det egentlig var. Ja. Men så kom dronninga ned først da, og sa at dette her var uaktuelt. Mm. Og da måtte de lette litt på de tingene da, som de egentlig kanskje hadde bestemt at vi skulle gjøre der nede. Ja. Det er allerede et populært program mange ser på. Suksess.
Det her hadde vært, Norges rekord i serie da, hvis de hadde fått i de tingene der. Det er synd på mange måter. Ja, da vet du hva fikk inn på de soveposten da. Fangedrakt der. Ja, nei, så, men altså, jeg hadde ikke hatt noe mot å gå rundt i den fangedrakta, men det hadde vært greit å liksom ha noe av bagasjen sin da. Ja. Så jeg er glad for at Anette satte litt krav. Og så hadde, man ser ikke det på TV, men dere hadde Hibas-dass. Ja, ja, vi hadde sånn festivalord. Ja, ja, visst, du vet alt. Ja, du vet alt, ja. Hibastas, det er nedrig. Ja, og det var liksom rett ved siden av sengene våre. Ja, det var det, ja. Lukta litt der. Ja, ja, det gjorde det. Det hadde vært ekstra jævlig hvis de liksom bare skippet en Hibastas rett fra endt festival. Å, fy søren. Og inn dit. Den var, måten var vaska og sånn. Ja, ja, den var jo fresh liksom, men den var jo ikke fresh etter noen dager. Spillet er jo unektelig en feit TV-suksess. Du har vært med på Feel Good Reality før, hvor det strømmer inn i DM-en og folk ytrer sin støtte. Og det som er i form av Paradise Hotel, Skal vi danse, Farmen kjendis. Det har jo ikke du, den erfaringen her, sitter ikke du på. Får du mye hyggelige tilbakemeldinger som du ikke hadde regnet med før du ble med på spillet? Jeg tror ikke mine, de som følger med på det jeg gjør, tror jeg ikke ser så mye på disse tingene, altså. Nei, jeg har jo sagt, det er jo Venke 69 og sånn som sender meldinger til Martine. Ja, nei, jeg får selvfølgelig meldinger, ja. Det gjør jeg. Men, og veldig mange som bare er veldig positive til det. Så jeg er litt sånn ambivalent, for jeg har prøvd å lage et humordrama, som er mye smalere. I spillet? Nei, i mitt eget program, som heter Fucking Flatsett, som var en suksess, men som ikke hadde nok seere, og TV2 cancelet det, tok det ned. Og da, jeg tok jo spillet som en jobb for å, ok, vi gjør litt forskjellig her liksom, innenfor TV2, og vi gir og tar litt, og så var det litt sånn ambivalent til at show. Jeg gikk for å lage mer av mitt show, og så kommer dette rett etterpå. Så og får seertall en million seer første episode. Spillet er jo et konsept som dreper det jeg egentlig har lyst til å gjøre, som er annen type innhold da. Fordi det er sånn, de som ser på TV i dag vil ha mer lettbeint underholdning, mer reality, mer det vi ser her nå da. Vi ser jo, tallene er jo, det er så stor forskjell. Ja. Og det er bare sånn det er da. Men er det irriterende, som komiker, som kunstner, å legge så mye i et prosjekt, lage fucking spladesett, og så kaste seg inn i et reality-konsept som spiller, ikke gjør noen forberedelser, og så ser du at det er ikke mer som skal til? Ja, helt åpenbart. Og jeg har ikke noe mot reality. Jeg ser på reality selv, og synes det kan være gøy. Men for mye av det da. Hvis vi bare skal lage det, så tror jeg... Jeg mener jo ikke at det nødvendigvis er stor kunst, altså. Nei. Jeg synes ikke det er godt håndverk, og en gjeng med kjente tryner inn i et hus, og det er samme, og de samme går igjen, og det er liksom bare, skal vi ha det sånn ut, skal vi ha det sånn fremover, liksom? Ja. Bare det? Det liker Martine, hun er med på alt. Vil vi ikke ha noe håndverk, noe skuespill, noe liksom, noe som er et skrevet manus, er ikke det, vil vi ikke ha det, liksom? Jo, men det er jo derfor du også nå kommer til å møte på suksess med ditt soloshow, lavkultur. Du fyller jo saler rundt omkring i Norge, du. Så det er jo en annen form for opptreden og kunst da, enn det spillet er. Heldigvis så har vi scenekunst da. Ja. Så selv om TV kanskje er i ferd med å dø i form av at man lager smalere drama- og humorserier, så har man scenen. Så jeg er gjerne fornøyd med at jeg hadde jo tenkt at jeg skulle lage mer av den serien min. Ja. Så jeg klemte inn et soloshow faktisk og tenkte, det her, jeg ble overarbeidet, men det kommer til å gå. Ja. Så sånn sett var det litt flaks at det ikke ble noe mer TV da. For da har jeg fått mer fokus på stand-up-showet. Hvis du kommersialiserer litt nå, så inviterer du Martine til showet ditt, så legger hun ut på sin Instagram-story til sin 250.000, 480.000 følgere, at hun er der. Så kommer alle følgerne hennes på showet ditt. Det er jo... Jeg vil gjerne at du kommer, men det har jeg ikke i meg. Nei, jeg skjønner det. Det takler jeg ikke tanke på å gjøre. Skal jeg skrive annonse? Ja, invitert. Annonse invitert. Invitert av fienden. Kjøp billetter her. Henrik, du kan gi meg en rabattkode, sånn at følgerne kan få 50 kroner avslagene. Vi kan se på det. Det må i så fall gå gjennom et tredjeledd, for jeg kan ikke drive, og jeg får helt angst av det der. Nå lyver du, du er typen til det. Men jeg tror hvis man... Det er jo ikke et show for alle. Det må ikke på noe vold. Det er sikkert, hvis man har sett meg spille og tenker, han er litt morsom liksom, han er litt spiss i kantene, og så drar man på det soloshowet, da kan mange bli sjokkerte, tror jeg. Folk kan bli støtt. Ja, det er derfor jeg er litt redd for å være med på sånn reality, for jeg føler ikke at det tjener min grunnhumor, som er ganske på kanten, og tidligvis helt pervers.
Så jeg er redd for at det kommer folk som tror jeg er en annen enn den jeg er på scenen. Vi må snakke litt om alkoholen her inne. Mm. For det har blitt skrevet noen saker om at det har vært litt alkohol, litt høy alkoholføring i spillet. Har det blitt det også? Ja da, og to av deres kolleger, de har uttalt dette. Fordi at vi fikk jo skrive handlelister, og da stod jo, hva da? Rødvin, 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 15 ganger nedover. Så vi levde jo i luksus i overetasjen. Hvor høy partyfaktor var det egentlig, Henrik? Var det fylla hver dag? Nei, det var absolutt ikke fylla, men man hadde tilgang på... Man fikk jo noen flasker rødvin og øl, og det stod i kjøleskap og sånn. Sammen, men ikke bare alkohol, andre luksusvarer også. Ja. Og sigaret. Så mye dere ville. Og sigg og snus for de som trenger det. Ja. Men det var jo såpass mange om beinet der, så jeg føler aldri at det... Gribbene tok tak i det som fantes. Det var en som ble dritings på tidspunkt, for jeg kommer ikke til å nevne navn. Det kom ikke med. Nei, det ble vel klippet. Nei, det, ja, fordi det var det... det. da var det snakk om et par kameraene hanger rundt, så vedkommende begynte å skru på kameraene. Og først så kubestemmen. Ikke rør kameraene. Og så var det en gang til å vri på kameraene, og da slo liksom vanlig stemme inn og bare, ikke vri på! Nå må du slutte! Ja, nei, det var, men det var jo hele tiden tilgang på alkohol der. Ja. Men jeg føler aldri at noen ble sånn ekstremt fulle. Neida. Det var mer sånn kosedrikking egentlig, liksom. Ja. At det var ikke noe sånn at vi satt og sjøgga, det er masse drikkeleker, sånn var det jo ikke det hele tatt. Jo, men jeg har hørt at dere lekte nøtt eller sannhet. Ja, det gjorde vi, men etter det... At du, ja, ok, det var ikke jeg med på. Jeg var ikke med på noen nøtt, eller nei, sånn. Det var ikke en sånn der... Nå er vi så dritings at nå går vi for nøtt og sannhet her, og kanskje kline litt og sånn. Det var bare sånn, det var en del av en sånn litt morsom ting når vi driver og spiller spill som dette, da. Ja. Men jeg følte ikke på noe tidspunkt at det var noe fyll der, altså. Nei. Bortsett fra den ene kvelden. Men det var en av de første, det var kanskje det var kvelden du røyket ut. Ja, for da husker jeg at når vi satt der før eliminering, ja. Da var det mye rart som skjedde på gulvet der. Da satt jeg der og bare tenkte sånn, Gud, hva er det som foregår nå? Fordi det var litt alkohol. Det var folk litt fulle. Ja, men det er jo den ene personen vi tenker på da, som sånn, hadde fått i seg litt mye. Da var det jo nesten skuldre ut av ledd for han skulle vise noen dansemus. Hen, mener du? Hen. Måtte produksjonen da i form av... Ja, det var Herman. Nå eliminerer vi jo veldig mange her da. Nå er det jo... For jeg kødde at det var Herman. Det var ikke Herman, selvfølgelig. Det var ikke Herman. Så da er det... Og det var ingen jenter, så da er det jo... Der er det et par gutter igjen da. Riktig, ja. Men måtte produksjonen da inn og si hei, nå kan ikke du drikke noe mer, for det skal snakke. Ja, nei, de passet veldig på det, og det var veldig ansvarlig sånn sett. Altså, det var ikke noe, de hadde ikke uendelig tilgang til ting. Jeg tror uansett at produksjonen hadde aldri latt oss gå rundt dritings på TV, og det skulle bli sendt. Det hadde de aldri gjort, altså sånn på Paradise Hotel også. De stengte jo barn så fort en person ble full. Ja. Så... Ja, de passer godt på. Ja. Ja, vi ser jo at disse stakkars klipperne må sensurere vin og øletiketter som bare det. De var veldig opptatt av at det skulle være glass og sånn. Ja. Men det er jo... Og rydde etter seg, eller? Flasker må bort. Ja da. Mm. Nå skal vi huske at det her var sommer og sol. God stemning. Ja, og det var en slags... Jeg hadde ferie. Ja. På mange måter ferie. Ja. Og det var... Og hadde hatt liksom sommer og pappaperm og sånn, så jeg var ganske sånn underernært på å drikke noen øl og kose meg. Jeg hadde gjort lite av det. Trengte å suse litt i rødvinsglasset der. Ja, det synes jeg var egentlig jævlig hyggelig, egentlig. Og da, så det ble, når man gikk rundt med et glass med øl på dagen, så var det fordi, det kan man gjøre på hytta når det er sommerferie, liksom. Ja. Dagsspiller! TV2s pressesjef, han har i hvert fall uttalt til TV2 at det ikke var en ubegrenset mengde alkohol tilgjengelig til enhver tid, og deltakerne måtte forholde seg til føringer og begrensninger som produksjonen satt. Hvilke føringer hadde dere leggetid, for eksempel? Ja. 11. 11 i seng? Ja. Det var veldig gøy å se dere i senga der, ligge på hver deres bok og Kindle og PlayStation eller Switch og sånn. Dere fikk ikke ha telefon der. Merker dere hvor mye det er fra rommene til jentene, og hvor lite det er fra... litt fra Dambi og Steffen, nei, Dambi og Vidar da. Ingenting fra meg og Herman og Steffen. Fordi vi snakket ikke taktikk. Vi snakket om bare... Og Steffen dro noen gamle Liverpool-historier, og Herman snakket om at han skal ta filmutdannelse i Praha nå. Og vi satt og koste oss og ble kjent på ordentlig.
Så det var, ble en gjeng. Ja, det var litt sånn der. Og forresten var det, så sa et eller annet noe, så var det litt sånn taktikk, eller sånn, noe ble sagt. Men ja, alle bare, vi skjønner ingenting. Vi får bare kose oss her og se hva som skjer. De jentene derimot, de har, var inne i det, var investert. Klipp til. Ja, men jeg tror det var jeg som startet litt der, og liksom samlet alle jentene med en gang, og bare, nå er det taktikkjenter, nå skal gutta ut, og jeg bare tenkte, nå må vi samle gjengen skikkelig her. Så jeg tror det var jeg som liksom satte i gang det der. Du følte deg litt alfa der, jeg har gjort dette før, jenter, jeg har vunnet Paradise Hotel, trust me. Ja, men det, jeg ble jo litt stresset, så jeg sa til produksjonen flere ganger, jeg er dritredd for å ta for stor plass der, for at jeg har fått så mye dritt før av TV-programmer, av seere, som mener liksom at en jente kommer inn, tar litt stor plass, tar litt føringer, og det er ikke så populært, så jeg var dritstresset, men heldigvis har det gått fint. Klarte det bra. Ja. Vi må snakke om en liten detalj i spillet. For hvis vi tar for oss dette bildet her, deltaker ryker ut, ikke sant? Trasker ut fra huset. Er det ikke mulig da at noen av de gjenværende deltakerne kan gå bort til det vinduet der og se hva som skjer? Nei, skal jeg gjøre det enkelt for deg? Forklar. Ja, gjerne forklar, for jeg husker ikke det her, hvordan vi fikk det her til å gå rundt. Vi ble på en veldig sånn rolig måte, uten at man mistenkte noe, fortalt at det, nå sitter dere bare her, sånn at det ikke blir noe snakk om spillet, mens den som ryker ut pakker de sakene sine. Ja, sånn var det. Så produksjonen fintet dere? Ja, ja. Så vi tenkte, og det kjøpte jeg helt. Ja. Og bare, ok, selvfølgelig, det hadde vært veldig rart hvis jeg kunne gå til Steffen og bare, ok, hva skjedde med det og det og det? Ja, ja. Ok, greit, ha det bra. Ja. Så det kjøpte vi helt. Mm. Men når du har sett det på TV ettertid, tenker du, ah, tenk om jeg hadde gått der og sett det. Hele kluet blitt oppdaget fra deres side. Det var derfor de var såpass tydelige på det. Og hvis noen gikk ut, så var det, jeg tror de følte godt med da, eller sa, nå må du sette deg tilbake. Ja. Men husker du hvor mye vi snakket om det i starten? Ja, vi snakket helt ekstremt mye om det. Men så var vi jo liksom om hva da? Torp. Ja, okay, vi snakket om at det kanskje fantes liksom et torp da. For vi tenkte sånn, det er for sykt at Anette skal ryke ut etter at alle har vært samlet et kvarter. Det ble bare for rart. Men så begynte vi liksom å snakke mindre om det, så tenkte vi sånn, nei, så etter hvert liksom, så kan jeg tenke meg at dere glemte det litt. For da tenkte dere sånn, nei, selvfølgelig, Anette kommer jo ikke tilbake nå. Nei, men da satt tar så lang tid, flere dager. Ja. Det høres rart ut at Anette Hoff skal tilbake der etter 6 dager. Ja. Hadde det litt opp i huet. At jeg var jo alltid, jeg tenkte jo alltid at her er det mer enn vi får. Her er det enten en dimensjon eller flere dimensjoner til vi ikke ser. Det tenkte jeg mye på. Dere rakk jo å bli litt kjent mens dere bodde sammen. Vet du for eksempel hva favorittfrokosten til Martine er? Favorittfrokosten? Jeg sier granola og dritt, jeg. Nei. Vi har fasit her. Ja. Vet du hva som er favorittfrokosten til Martine? Det er bare knekkebrød, smør, kink og agurk. Det er helt riktig, ja. Ja, det er du ikke nå lenger, da. Nei. For nå spiser jeg jo ikke kjøtt, så hadde du gjettet det, så hadde det vært feil. Ta, skinka under osten, man merker ikke så mye til. Det er litt sånn, det er som å ha ost på taco. Føler jeg også sånn der, du bare liker tanken på at du har ost på taco. Du har kuttet skinka du også etter hvert her, blitt vegetarianer. Du, jeg spiser betydelig mindre kjøtt enn jeg gjorde før, ja. Men jeg spiser kjøtt, ja. Men jeg spiser mer selektiv på det. Ja. Kontekst her er jo at min makker Kine kjørte en slags parquiz på deg, Alexander, og andre kjærestepar som kom hjem fra Mexico Paradise Hotel og var lykkelig forelsket. Jeg lurer på om jeg skal slenge inn et lite bonusspørsmål her også, som du skal få slippe å svare på, Henrik, for den her er litt artig sak. Jeg tror ikke han vet hvis det er det der. Jeg er veldig spent på om du kan. BH-størrelsen til Martine. Hva var det Markus sa? 70E? Ja. Riktig. Hei! Flink å... Jeg er så stolt. Du er imponert. Jeg er veldig imponert. Jeg har tatt en av gangen, altså. Det er... Nei! BH-størrelse kan jeg ikke. Nei, men eneste grunnen til at han visste det var fordi at noen av de andre deltakerne på Paradise hadde gått gjennom min bagasje før jeg sjekket inn. Og da ble det en stor greie. Oi, det kommer inn en jente med denne BH-størrelsen. Ja. Og da ble det en greie da. Dette klippet har utrolige 1,1 millioner visninger på YouTube med den classy tittelen Alexander om Martines BH. Ja, jeg har jo tatt den av et par ganger. Det her. Og dette her er jo 6 år siden. Er det ikke sånn at pupper, om ikke krympe, men at de kan vokse litt, da. Ligger du på det samme? Ja, nå er det vel ikke ekte pupper, altså. Da har man vel valgt den størrelsen litt selv. Det er sant. Du har rett og slett juksa her. Jeg har juksa litt. Jeg har valgt den størrelsen. Vet du hva? Hvis jeg holder på å bli skallet, så skal jeg, men når jeg merker jeg blir skallet, så skal jeg bare gå inn, og så skal jeg få bare trykket av, altså bare sånn, den setter vi. Ja. Den sveisen der. Ja. Og så bare fylle på underveis hele. Men det er jo ikke noe problem, mange som gjør det. Men det her må da være mer enn 6 år siden. 7 år siden. Ja, 2017.
Ja, 2017, ja. 7 år siden. Er det bare 6 år? Men ja, du har ikke vært fristet til å gå opp et par størrelser? Nei, absolutt ikke. Eller ned? Absolutt ikke. Ned skulle jeg gjerne gjort det. Det var jo en ung jente som gikk og tok en konsultasjonstime og ble litt revet med. Da. Hvor gammel? 17-18? Nei, jeg var 18. Ja. Altså, det er jo sykt. Jeg kunne gå og legge meg under kniven og få silikonpuppe før jeg kunne kjøpe sprit, liksom. Det er ganske sykt. Ja. Så her, det høres ut som hun som tok den største pengesummen også. Ja. Litt grådig. Ja. Lukter du på dødssynden litt, Martine? Nei, altså, hadde det vært i dag, da, så hadde jeg aldri tatt det valget der i dag. Det nei, og planen min var aldri heller å lede oss inn på silikonpuppene til Martin Lunde. Beklager, kjære seer, og beklager til sofaen. Blir mye som views ble på det TikTok, nå av en liten, ja, av et artig klipp. Men mistriver så jævlig i den sofaen her. Går det greit med deg? Nei, men jeg får liksom ikke. Skal sitte på fanget? Nei. Kom igjen, hva vi har. Ja, hva vi har, Henrik Fladseth, vi har en kvinnelig kollega av deg, en kvinnelig komikerkollega, Else Kåss Furuseth, som jobber med å finne seg en mann som hun skal gifte seg med i Oslo Spektrum i april. Og i siste episode så skjedde dette. Funnet seg sølvrev? Ja, kos, ikke sant? Han var kjekk. Ja, han var det. Han var ganske kjekk fyr. Det er bare en twist, mine venner i sofaen, den grønne sofaen. Dette var bare kødd. Se på fortsettelsen. Nei. Ja, han var nemlig en innleid skuespiller. Ja. Nei. Jo. Som seer så blir man jo litt forvirret av å følge med på det greiene her. For Else kan jo være, jeg vet ikke om dere har fulgt med på det, men hun kan være oppriktig og ærlig et øyeblikk, og så er det bare tull og latter i det neste. Det er jo også flere av gjestene hennes som har undret rundt dette. Henrik, du som kjenner henne litt, prøver hun på ekte å finne en make, eller er det her content til showet? Jeg er faen ikke sikker enda, jeg. Du er ikke det? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror helt oppriktig hun vil ha en å dele livet med. Hun fjaser det bort. Ja, hun fjaser det bort, og det er hennes lodd i livet da, at hun sliter litt med å holde seg seriøs på det, kanskje. Mm. Men det er jo helt åpenbart en forsvarsmekanisme da, for hvis du mange ganger har blitt såret og slitt litt med å finne den rette, så vil jo det, og du er komiker, så vil jo det være et lett sted å gå da, for å prøve å bli mindre såret, rett og slett, ja. Si at hun ikke har funnet seg en mann til april. Hvordan tror du de løser det i Oslo Spektrum? Ja, da stiller jeg opp selv, altså. Ja, jeg skulle til å si det, gjør det du? Ja, da er jeg sikker på at min kjæreste er med på en sånn lite flerkoneri der, altså. Gir deg disk? Ja, tror du er ikke gift nå? Litt sympati flerkoneri. Nei, jeg er litt imot ekteskap som institusjon, jeg, altså. Det er litt teit. Så det hadde vært litt gøy for deg å kødde bort hele giftemålet og faktisk ta Else Kåss til din kone? Jeg har i hvert fall ikke noen sånne der kristelige verdier og sånn som jeg hadde ødelagt. Jeg hadde stilt opp, altså. Ja. Men jeg tror damen hadde blitt litt sur for at hvis jeg gifte opp med Else, ikke henne. Hun hadde hatt grunn til det. Alex hadde ikke fått lov til det av deg. Jeg hadde blitt litt forbannet, liksom. Når jeg ventet på den ringen så lenge, så skal han gifte seg med Else. Ja. Det hadde ikke vært populært, nei. Antiklimaks. Ingen oppgave innenfor reality er for liten for bobla. Nå har jeg fått et tips om et lovbrudd av typen alvorlig i Love Island Norge. For parene trenger jo ting å finne på dagtid, og skal parvis konkurrere i å smekke ballonger inntil hverandre fortest mulig. Og da er det jo rystende da, å bli vitne til alvorlig juks. For følg med på Madeleine her, sin uskikkelige manøver. Vi må kjøre en liten vare på den, tror jeg. Slow motion her. Neglen på ballong, er det lov, Henrik Fladseth? Martine Lunde? Absolutt ikke, eller... Kommer an på. Ja. Det kommer an på. Jeg aner ikke hvem disse menneskene er, eller hva det programmet er. Madeleine og Mathias, Love Island Norge. Ja, jeg skjønner at de skal finne kjærligheten på en annen øy, da. Mm. Men jeg vet ikke noe mer enn det, og ok, men la oss si det sånn, jeg er i utgangspunktet imot å juks i spillet. Nettopp, det er der vi skal ligge. Ja. Så i spillet, så hadde du sett at en av de andre var nesten foran deg ved å liksom sprekke ballonger, så hadde du en igjen, hadde du brukt neglene da? Hvis det hadde vært sånn rent juks som rett og slett bare ødela skilsa oppi det hele, så ville jeg nok ikke juksa, nei. Jeg er nok ikke sånn. Mm. Bør Madeleine kastes ut av Love Island? Nei! Hun får kvinne kjærligheten for hun sprakk ballongen med neglene. Jeg ville i hvert fall ikke gjort det når jeg vet det blir filmet. Det er som en fotballspiller som filmer. Så bare, kom, det ser helt idiotisk ut. Men det der er jo bare tullet spill de har i mellomslaget der inne. Alt spill er tullete. Absolutt. Ja. Men hvordan belønnes en fotballspiller som filmer? Gult kort eller rødt kort? What would you do med de andre? Ofte bare gult. Gir du den til Madeleine i kameraet der? Ja, fint. Strålende.
En til, og det ut, Madeleine. Vi kan ikke holde på sånn i Love Island Norge. Vi tikker mot en slags form for avslutning her, Henrik. Du ville juksa. Hver gang du fikk muligheten der inne. Nei, litt juksa er ikke gærent, altså. Ja, da hadde du fått gul kort fra Vola. Ja. Mm. Henrik, hvor ser du deg selv om et år? Om et år? Kanskje spiller stand-up-showet mitt fortsatt. Mm. At... alle som så på dette her i bobla bare, det her må vi se, og billettsalget går til himmel, så jeg må turnéen blir kjempelang og, ja. Ja. Ja, for du skjønner Martine. Jeg drømmer om det. Martine og Alex, de har planen klar. Åh. Hvordan ser du for deg livet ditt om ett år da? Ring på fingeren din, barn, hus. La oss bare komme i gang med en gang. Går du på prevensjon? Ikke faen at jeg gjør. Ja. Er det en liten astronaut som svømmer inn i her nå? Nei, det er ikke sånn at jeg skal sitte her nå og bare, ja, jeg er gravid. Jeg skjønner det. Nei, altså, nei. Ikke da var det jævla bra for mitt stand-up-show da, hvis du dro det nå, for det er fint. Nei, ikke enda. Altså, veldig lyst på barn, men kanskje ikke akkurat nå. Nei, det er bare la den der. Plutselig kan det komme brått på, det kan jeg si. Ja. Og det er en nydelig gave, men det, kommer, det er selvfølgelig... Oi, wow. Men det er kanskje litt lurt å bare rive av plaster av og til. Ja. Jeg gjorde det, og det er jeg veldig fornøyd med i dag. Ja, alle vennene mine har barn, og jeg er liksom en av tre av vennene mine som ikke har baby. Mm. Så det ligger jo selvfølgelig korten etter hvert, men akkurat nå... Folk sier jo det er aldri riktig tidspunkt, men nå er det jæskla dårlig tidspunkt. Ja, ja. Det er det. Hvorfor det? Nei, men det er så mye annet som skjer. Hva skjer? Nei, det er hemmelig! Ja, alt er hemmelig. Det er hemmelig. Det er noen prosjekter, vet du. Ja. Ja. Nei, så det passer litt dårlig akkurat nå, men hvem vet? Altså, man, kanskje senere i år at man begynner å... Tenk på det. Prøve da, jeg vet da, fader. Koselig er det, lel. Ja. Når får vi vite noe om disse hemmelige prosjektene? November, oktober... Altså, da tenker jeg på det du ikke kan si noe om. Ikke om det vi nettopp... Ja, nei, jeg vet ikke faktisk, ja. Om ikke så alt for lenge. Nei. Skal du være med han på turné? Skal du være et innslag? Det er en liten VGTV-serie som heter Martine tar puppa. Og det at du skal tappe ut og hele racket og se hvordan det livet er. Nå røper du hemmeligheten min. Det er skikkelig dårlig gjort. Det, strålende opplegg. Dette ble bedre enn jeg kunne håpet på. Henrik og Martine, det er egentlig veldig vanlig for meg å si Alex og Martine, fordi deres navn sies i en setning. Men Henrik og Martine, tusen takk for at dere gjestet bobla. Og vit det at alle bobler med respekt for seg selv avslutter på en peak, så vi går ut på en banger av en låt. Takk for at dere kom. Vi ses neste uke. Takk for i dag. Takk, ass. Nei, hyggelig det.